Hei alle sammen, og velkommen hit på selveste julaften, hjem til meg, til min stue, til mitt enkle hjem, my humble home, som de sier på engelsk, eller til min gharib khana, som vi sier på urdu. Jeg har nettopp kommet hjem fra jobb, eller teknisk sett så jeg fortsatt på jobb, fordi jeg bakvakt for de legene som fortsatt på sykehuset. Men jeg har vært så heldig at jeg får lov til å komme hjem og spise en deilig julemiddag sammen med min familie. Og jeg tenkte jeg skulle fortelle dere hva vi skal spise i dag, fordi det da min vakre, pene, snille, søte, smarte, spreke og veltrente kone som har stått for menyen i dag. Og hun har gått for en något utradisjonell meny, vil jeg si, når det gjelder julemat. Fordi det vi skal ha, det nemlig en pakistansk lammegryterett, en slags lammekarri. Og dette her en rett som dere ikke kan smake noe sted i Norge på noen som helst restaurant, for dette her autentisk hjemmelaget pakistansk mat. Så hvis du skal smake noe som ligner på dette her, så må du dra hjem til enten moren eller svigermoren til den pakistanske kompisen eller venninna di, for det de som virkelig kan lage slik mat. Og hvis du ikke har noen pakistansk venn eller venninne, så det på tide å bli kjent med den. Ved siden av så skal vi ha kylling tandoori. Og dette her også en kylling som har vært marinert i ett døgn. Med en marinade som basert på kefir og en spesiell kryddeblanding som dere kanskje kan få oppskriften på fra meg en eller annen gang. Vi får se. Men jeg tenkte å prøve smake denne maten her. Denne lammegryta skal vi spise sammen med naan. Og så har vi selvfølgelig litt andre sideting som raita og forskjellige kjøttene og sånt. Men det da hovedretten. Lammgryta som jeg veldig spent på. Ok, da setter vi oss ned her. Skal vi se da, hva du har fått i stand her. Sånn, skal vi se. Bare kom på siden her du, skal du få se ordentlig her. Det da små lammebyter. Og så tar vi litt naan. Jeg bryter av et lite stykke og dypper den da i denne sausen her, eller gravy som det heter på engelsk, eller salen da, som det heter på urdu, grytejuice og litt grann lam. Skal vi se, nå er jeg spent i dem. Kjempebra! Ordentlig dyp og kraftig og deilig smak. Veldig autentisk. Og jeg må si, terningkast bra. Eller nei, terningkast super, sier jeg. Kjempebra. Og det var kjempegodt. Og nå skal jeg sette meg ned sammen med resten av familien. Ja, og en ting til. Pakistansk mat skal alltid nytes med iskald brus. Ikke noe vin eller øl eller noe sånt nå, men enten kaldt vann eller iskald brus, fordi da blir det ordentlig godt. Tusen takk for at dere så på, og tusen takk for følget så langt i 2021. Så jeg ønsker alle dere god jul. Og følg med på denne kanalen her over nyttår også, for da skjer det veldig mye nytt og spennende. Det kan jeg love dere. Ha en hyggelig jul alle sammen.